Herr redaktør, nå må jeg få slå alarm. Alarm! Jeg må bare reagere på det feilvinklede ståheiet omkring implantasjon av silikon i kvinnekroppen. Helseproblemer er en ting, men en mer ukjent og altomgripende bivirkning er jo at kvinnens bryster faktisk øker dramatisk i omfang og spenst ved tilførsel av silikon. Alarm! Det neste blir at når nok kvinnebryst er blitt større over natten, vil menn føle seg for små i grepet og betale i dyre dommer for å operere på seg større hender. Da vil kvinner igjen ønske seg enda større bryster, og vi har en ekstremt farlig karusell snurrende i vår midte. Større hender, større pupper. Større hender, større pupper. Og det hele er et utspekulert plott for å tjene mest mulig penger, satt i scene av den plastiske kirurgien i ledetog med verdens ledende BH- og hanskeprodusenter. Det er alarm på vegne av vanvittig mange Sture Hansen.